Ja. Det vel fire? Her var ett, ja, også der. Her rett. Vi der midt i Galatiabrævið, for de som gester her der, eller de som kommet hjem i sommerferie. La meg si at vi tykker at dette talan nummer 19 i en rød. Det er sånn som at de kom midt inn i en rød, og nekv er tog som vi har sagt, vi har sjående sagt, og i ljósen av nekven som er sagt over. Og eisene til å være en av 30 taler i røyene, så det som vi har sagt i det, vi har eisene sagt, og i ljósen av tog som fer er kommet. Og tar man i en slik rød som jeg ser her, så røyner man sjående at her var talene så individuelle som mulig, men korsene er sånn der som en part av en større mynd. Så jeg håper at hit klarer å fylle nøkkelen der vi som er ferdig og gjør noen Galatiabrævið. Annars så vil det alle talene opptekner beie at jeg føler som lagt ut heimasynet til Lívdin og eisene av IKTUS som blir sendt her rekkelig. Men når vi fer inn i Guds år i det, så fer jeg bia. Herre Jesus, takk for at vi har en framgjøretten som vi har i det. Jeg kommer sammen. Vi så imisk her i morgen. Vi har imist av hjertet, vi strøyast vi imist, vi gledast imist. Men tar vi her og sitter her, synsja som år, som lælinja, så vi det. Og som vi sitter under tunne året, som vi prædika i morgen, så tutan samme og teker det som vi har sagt inn i omstående til hver einstøkken, og gjør det særlig for ham og for henne. Og jeg ber meg til å gjøre det her i morgen, Herre, her som vi at du skal møte oss her. Og jeg takker for at du ikke krever at vi skulle være av en avvisen steg og i livet noen for at du kan komme til dere, men du kommer til dere akkurat her som det Og det ber jeg om at du vil hjelpe oss å være åpen for det, at du skal gjøre morgen. Signa til det år, gjemmer styrke, myndeleika, og nøye og eimleika, at tala til det år. Be her om at det skal være år som taler, og teksteren som vil lese utlagter, skal avvirke okkara liv, så les jeg vidt. For jeg steg til det, ikke som vi kommer, til vi er nomen av det her. Jeg be heilig ande om at du vil kasta ljós av skriften her, åpne okkara sinne av skilja, åpne okkara gjørst og at føle, og åpne okkara vilja at gjøre. Så vi får steg til det og praktisere året og det som du gjør dere. Og i Jesus navn. Amen. Det skjer dess syndene kjentar og i middelfolk. Tulja og i kyrkjesøvene så setter godfrøyinger som nyer og tar hukt og etter imenskon som ei kjenner menneska livet fra ønskaper rinnar suju og gjør da en liste iver kardinalsynder som tar møtte være opprunan til atler til ønt og gjerer som er gjør der av mennesken. Tjei ei kjenner var nye skriver. Og godfrøyngene møtte og at hese ei kjenner opprunan til den djupaste ønskapen som nere i menneskene. Og sagt var at det som sast utvorstes og i tog som vi gjør, eier sin oppruna inni ui okkun sjálvun, inni ui en gypri ønskapet som nere i okkara gjørstun. Og han kommer til skjøndar i okkara hukkbore, han kommer til skjøndar i okkara talemata,
måten vi jo på, måten vi liva liv jo på, livsførselen, livsstylet og så videre. Og det skjer de syndene som var skrevet nye var hesser. Stoltleidje, øvund, gramleidje, greie, vreie, havesjuka og dovenskap. Hatt det var mett. Jeg hadde det som ligger djupst inn i hjertan, som ut ur tøy spudja vid henne ønskapen som kommer fram mengan i okkar løyven. Men en annan liste var eisen gjørt. Han var minne omtalaver. Det var færre filmer gjørt om tannlistan enn om hinlistan. Og det var en liste som godfrøyngar søtte at dette skjei livsdikter som tar med å være opprørende til alt det gode og det vekra som i menneskene og som eisene kommer til skjønter i okkara utvarstes og skjønnelige gjerun. Så av samme hatt som ønskaper en pastor av okken som mennesker, som fåttlende synd, så eisen vekerleik og gøska pastor av okkara innere mennesker, til vi jo utskapt og i bylade gods. Og av samme hatt som ønskaper kommer til skjønter, så kommer eisen til gå og til vekere til skjønter, og okkara måte at tåse på, okkara måte at være på, okkara livsstille, okkara hukk på det, hvordan vi det Og ter eller tei skjei livs djevande eikjenne hese. Ei mjukleitje, visdommer, rattvise, sjålseie, eller disiplin, tålende, gavemildne og nærleitje. Så det godfrøyngene såleis at det et avhaldende strøy inni i menneskene, i middelen kardinalsyndene, eller dessyndene og livsdiktene. Men det var en djup samføring om, og så sier det såleis, at eimjugleidje vinner av stoltleik. Visdommer avlyvar øvund. Rattvise dreper gramleika. Sjålseie sikrar av greie. Tålende tegur bostur vreie. Gavemeldene gjer enda av havesjuko. Og nærleitje beiner av venen dovenskap. Og i Galatiabrævið hever Paulus langt og vust av struje, som i middelen, det som han i Galatiabrævið kallar for holte. Holte i skriften han parsen av okkara vere som fotlen og synd, og som opprunnen til den ønskapen som i okkon. Anden struje med holte og anden sier sjående til heile anden, som skaper ui okkon, tar egenleikene der, som han soar i nokre liv, som avspekla hver god og ta vekra og ta gåa. Og hvis vi får slå opp på Galatiabrævið kapittel 5 og lese til versene som vi sier til og i det. Og Eva hever anker spurt Paulus som vi tar om senast. Han tar om at det her at holte og anden i struve i hver annan. Men vi eier at ha fokus på hele andan, at genga i hele andan, og genga takt i hele andan, og at være leit av andan. Så kan ikke ut for meg at, hvis jeg ikke ser for meg at Paulus prater vika leit i menn, at onker sier, Paulus, kan du lysa for okken? Hva du mener vi, da du sier holte, verskholdsens, og hva avvokser andans, og derfor er det ikke at verskon holdsens, vi får komme til avvokser andans settene, 18 sommerferiene. Og jeg så ikke fyrir meg at Paulus så hever skriva noen ting nye for å lyse hva det som han mener vi.
Og det som er viktig i sin listan som Paulus så skriver i Galatiabrævið til at dette ikke en fullkommen endelig liste av de syndene som høyrer til verskholdsens. Det han sier, som vi får sitte til han kommer til endan av det som vi tar om i det, sier han, og annet tøylukt. Så dette bare noe døme om den ønskap som vi ødel hava potentiale til. Ødel av oss hava potentiale til dette som han sier i disse versene. Så, Galatiabrævið kapitel 5, vers 19 til 21. Verskholdsens åpenber. De siløse, orenska, skamløse, avgoda durskan, kanter, futjenskaper, klanter, kappingar hover, vreie, strui, tvidrotter, flokkadrotter, øvund, mor, dritteskaper, svirr, og annet tøylukt, som sier til om fra man undan. Eins, og jeg eisen i over har sagt, at de som slukte gjerra, skulle ikke arva rydje Guds. Og det tog seg, hvor kom jeg møte i det? Hvis jeg hette evne, så jeg får ta seg om i det. Men det går vi affære i jøkkenen, skriften der, bok for bok og vers for vers, det at du er nødt til å ta opp som skriften er ta seg om. Hvis vi ikke gjør det, så tar man ofte bare sånn favorittevner, og kommer omgang til det som eisen utrolig avbjørende, og rannsakende helt inn av merk. Og til det som vi får hitje og i det. Paulus gjør her noe døme om hvordan ønskaper og synd ser ut i livene. Tja. Og det nevnt ikke mer nå å si mennesken, men tja mer. Som stande her oppe i morgen og taler henne bådskapen, tja mer det lykke størst potensial som tja en og hver en øre menneske fettla og praktisere disse syndene som vi taler om her på en. Og nekvar et sett, som han eisen sier i denne versen, at det er mengt annet tøylukt som eisen kjenner til ønskapen som hverst og et menneske hever potensiale til i livet. Hesten listen som her i Galatiabrævið, som er beint nå lise, kan bytas opp i imisk livsøker. Og jeg har byttet opp såleis at det er nægre synder som tar seg om kinsliv, det er nægre synder som tar seg, eller som har vi troar liv å gjøre, det er nægre synder som har vi mot sosial liv å gjøre, eller mot forhold vi andre mennesker å gjøre, og det er nægre synder som har vi mot privat liv å gjøre. Kinsliv det første som han tar seg om i denne her versen, da han sier verskholdsens siløse, orenska og skamløse. Her ser syndene komme under det som har vi til kinslige og til sensuelle og til seksuelle til menneskene å gjøre. Og det som Paulus sier at dette en personer som fullkomlig utan skam, altså skamløse, som ikke legger nega i hva underhalda, og gjør bare fullkomlig og åpe det som han eller hun å gjøre. Det en som utan skam involveret i allskyns pornografisk aktivitet, utskifting av partneren og otroskapet i de forholdene som han eller hun i. Siløse otroskaper, orenska å være involveret i alt mulig innenfor det kinslige, som drever det vekra og regnleikene av det kinslige som Gud skapte det til, og gjøkken et døyke og gjør det skite og tvite og orent og vamleslitt. Jeg hadde det her synden der som Paulus sier, jeg kjenner folk som fotlen og i det. Og ikke halda
kære bror og kære syster, at du og jeg som tryggvande ikke eisen kunne fettla vi hatt her. Det kunne vi. Så sier han videre at troar løyver eisene inndekka i hessen her. Og det hese her syndene avgoda dyrskan og ganter. Avgoda dyrskan og ganter. Vi tok seg, jeg tar ikke rettelig gammalt, da man før bøkte seg for tre godon, eller imenskon som vi setter opp på en pedestal og tilbya, og ganter, det er det som man gjør det i fyrretøyene, da hekser var brendar, og så videre. Faktisk det er ikke brøyt. Avgoda dyrskan avviljen å sette god hakst og sette okkur anna i stegen. Og ta og god vil sette til søye så han ikke hakste myndelaget i min løyve, så vil det alltid okkur anna som vil sette her i stegen. Alltid. Veldig ofte det sjølver som blir min egne god og som halde at jeg kan bare gjøre akkurat som jeg vil. Eller være det materialisme, eller være det arbeid, karriere, eller et møvelig andre ting. Det kan være personer, det kan være idoler, det kan være så utrolig noen andre ting som er sett inn i et tomrum som vi har i løven, som bare god kan fytle, og vi drøyner fytle det, vi et møvelig øren til god av dyrskan. Og ganter. Hva det ganter? Det griske året som vi brukt her et år som ofte var brukt og i sånn her og i sin magiene eller i sin langsten komme i samband vid til deg. Er det moderne i det? Absolutt. Til en øyelig troen til menneskene få innlitt inn i mine fremtid ved det vi håndter avlesing eller vi kulon eller hedger opp støttene og øtles imenske tingene og eisen dette her søtja onkran som kan se dem i samband med onkran som deier for at vi vet hvordan det her det og så videre. Dette en fullkomlig åpen og skjønnliggjør pastor av akkurat gjerende stedet i Vesterheimen. Jeg så ikke stingene. Jeg bor i Øsland i noen år, da jeg leste tonleik. Her var det løsninger i bløven om at kyrkjer bjør inn til å lese denne fremtid, og så videre. Hesten hoveren at få meira vite om det mystiske, drever øyla nekv, særlig ung. Og han kan dreja så nekv at det som hever vi god er gjerra, fettler i bakgrunnene og hitt blir nekv mer spennende. Og armar vi det så man bunden og fløkter inn i spinnevever som utrolig torrførst. Jeg kommer urat. Og hvis det ikke halde at et eller annet til i førjen, så skulle det også at vi kunne nægre for om. Jeg reker et eller annet ut en tjeneste som sjølver vi i. Og ferdig inn i livet som følger, og har beinleis vidt her, jeg gjør det. Den passer min tjeneste. Det ikke bare nede i det første Afrika og sånn slik ganger for seg, eisen i akkurat land. Og vi har bruk for å være oppmerksomme på det rævlige bånd vi tar lekkere av mennesker. Det tredje området sosialliv. Livet sammen vi gjør mennesker. Og det en listen over ting som hender i relasjonen mellom folk. Ta i holde kommer ræver, futjenskaper. At være futjendalige sinnaver i måten øren. Det kan være til at jeg har bannet på at jeg vil omgående fyrekjøve. Hvis du personer som har sett her fyre, at du ikke skal fyrekjøve at det fyre et eller annet, så du futjenta sinnaver. Og til en synd. Klanter. Det som personer som hver han som kommer, eller hon som kommer, så alltid klanter på sjur. Alltid et elva strøy i middelen folk. Kappingar hår.
Det har spettet her til å komme på listene, ikke det? Jeg vil helst hava flottere bil enn fru Jensen ved syner av. Eller herre Sørensen, hinnemina, veien, og så videre. Jeg vil helst være en person som alltid ett skritt eller tvei framfor hinne, og i min klævon, og i min husen, og i min oknon, og i ötlun som jeg har ved å gjøre, skal det være nummer 1. Ønskene oknon hevet her sjåvand. Her. Eller hva? Vreie. Det sånne folk som fulle av vreie. Og det kan være vreie som kommet her helt fra baden og åren. Vreie innenfor eldre, vreie innen omstøver, vreie innen av ting som gjørt vi med eller hendt vi med. Og jeg vet omgående finner det ut, men jeg coacher innan av en vreie som tar i blod gifter, eller kommer inn i forhold til folk. De får det her om man giver seg. Vreie. Som ofte ender vi konobojing og øren, og misnøsle. Strøy, alltid strøyast i ånder, tvidrotter, alltid være i træt vi omkring flokkadrotter. Det er personer som fær folk å spia seg, så at Hendan klikan fyllt til personen, hin klikan fyllt til øren, og her strøy i middelen til å skapa flokkadrott i samkommende og sånne her som kommet. Vi bergtala, vi slätra, vi likva om en annan. Og alle disse tingene her en pastor av flokkadrott. Øvund. Hvis jeg ene har finnet til å nødja seg iPhone, så skal jeg eisne herrene. Hvis jeg ene har finnet til å nødja seg en til øren som bedre enn det som jeg har, så ser de alt i versk for at jeg skal eisne heva til. Faktisk vil jeg heva til som han eier, eller hun hever. Som ofte leier ut i utrolige fortjellige krepper. Så jeg vil kjøpe det som vi kjører av til. Hvordan føler det kom? Jeg føler meg selv godt. Det det her som jeg selv var hver jeg før. Og jeg er sånn her. Mor. Fortjenskaper. Øvund. Havesjuka. Og øtles tingene her på en. Leie ultimativt til mor. Og Jesus definerer i mor såleis at hun kallar bror til en raka eller idiot. Her inne og her nere i hjertan har det langt fram til mor imot til personen, selv om det ikke enn gjørst fysisk. Så avvarlet tåsar skriften om etter. Et mor som blir gjørst av en annan person fer fram her, særlig at det domestisk eller planlagt, så det hendt her og her lengt av æren. Kjær en selv fer fram. Og så sier Paulus, privatliv i eisene vil rakt av verskonholdsens, om vi ikke livet og i andan. Og det dritteskaper. En inntøke av alkohol som gjør til at jeg misser styr av meg selv om munnen. Det at troe etter at drekka. Troe etter at fylla meg vi eidre evnen som døyva et eller annet nyr. Og det nemlig her det ligger veldig ofte og i dritskapet og i imenskar misnuslig av stoffen det at jeg røyner døyva en pyne som gjør meg så illt at det følger ønsken en lytte løt. Og en av hver som har innleid i alkoholisme vet at hver jeg får røyne at døyva pynene så virker døyvingen bare minne og minne og minne og minne til enda han lyger mye hvordan jeg vil drette så får pynene ikke vekk. Og så sier han svirr. Svirr et ord som kanskje ikke ofte har vært brukt, men årabåten definerer dette året såleis at det en ofrigjør eller olæs som kommer i grunn av rusande evner.
Så det kan være fest, det kan være et eller annet som fører ut til fullkomna kaos og ålæg i liven hele tiden, til at jeg vil ha det stuttlet. At jeg vil ha det, som jeg vil ha det, og fylle med vi i mennesken. Og mitt privatliv vil rakt. Mitt forhold ved ånder vil rakt. Det nærmest, det er meg selv. Jeg legger mitt egna likam, jeg legger min sal. Hette er verskolsens. Nøkker av heimen. Hette er det som det skjer de syndene er som gjør inn i okkara liv. Og kære viner som sitter her i det, jeg og to har fullt potensiale for øtlenheten. Jeremias sier såleis, at svika fotlar er hjärsta enn alt anna i ønter. Så det som Jeremias sier er til nevnt seg mer og til at peika og ønskap rundt om oss og sier hikk her, hikk teg, hikk hon, hikk han. Og i stedet for å peika inn i mitt egna hjerte og sier jeg har samme potensiale som en og hverandre. Djupt nirju i mer, grunnt av synda fattelig, er jeg så klinkande råten at jeg har potensiale for å gjøre alt til ringkaste som et menneske kan huksa seg å gjøre. Jeg har potensiale til det, og to hever det. Og vi kan lese sånne selvhjelpbøker og positiv psykologi og alle tingene som vi vilja. Ikke før jeg og to kommer her til og vi tårer å sette navn av og si jeg er en syndare som har potensiale for det til ringkaste seksuella som er til i livet. Jeg har potensiale for å drepa, jeg har potensiale for å bektale, jeg har potensiale for å røyne et øyelegge under liv. Jeg har potensiale for det. Ikke for vi tårer å sette navn av det, misset her sånne makt av det mer. Paulus sier den største syndaren av øtlen, sier Paulus. Det er en veldig godsmæveren. Og jeg vil være at han som stand i 18 hånden og sier jeg den mest største. Hvis han er tidlig titel som er største. Så jeg vil ha det potensial. Og jeg kan. En professor i livfrøye fra Ball State University var en affær, namnsfær, til Belize. Belize ligger i syden i meksikanske golfen, og han får at granska småkikken inn i fromskolen her. Da han er veldig her når viker, så fer han vi en feraleire inn i fromskolen, vi tror for eia at granska insekter. Som det genga en dag inn. Så teker det som ferieleiren i økslene og bleker han nyer. Så han sier, stegg av, legg den nyer og hikk etter tøy som gonger fyrir seg. Og orsøkjen vært henne beint framafyrt her. Vær en tarantula eidlikopper. Jeg får inn ned til kjører hidjetten, han ser øljer ut. Avloppen av en såkallare tarantula vespo. Så det er samme navn, men det er eidlikopper og en vesp, eller veps. Vepsen har rentet seg nyer, atter og atter, etter eidlekoppen, og medan eidlekoppen rentet å få sånne klør i vepsene for å kunne gjøre enda av og sprøyte sånne eidrande gift inn og igjen. Det er helt av i flere minutter, inntil knapplige. Så rentet vespen seg nyer i eidlekoppen og stakk han beint i boken. Men dette gav eidlekoppen eisende høve og møvelegene å få fæder av vespene ved sånne klon. Og han rente sånne gift inn i vespene. Sprante inn i henne av sånne giftige stoff. Og han løte lov av vespen og eidlekoppen bæg pura still. Inntil knapplige. Så venter eidlekoppen seg av. Og ryster vepsene av seg. Og først spekler til gong.
forsøren hugde at fyra leieren, og han sier vi ham, eidekopper er vann. Det ser således ut, sier fyra leieren. Men det som du ikke veist at ta i vespan stakk eidekoppen sprant i hånd sin i egg enn i bukjen av han. Og selv om det ser ut som eidekoppen er vann, så får eggene til vepsene vekse inni i bukjen av eidekoppen. Og det får ikke enda av han. Og ut ur eidekoppen får fortjenten sjølver komme. Synd hever stundje menneskene og sprant sånne eitrande gift inn i okkara djupaste hjärsta døyp. Og denne mynden en sterk mynd av hva synd gjør i livet til en menneske. Vi var eten opp innanfra av synd. Og det flere tryggvande folk som halda at frælsi i Kristus gjør de motstøve for i måte synd, og at de kunne leve og late akkurat som de vilja, utan några avleiingar i livet. Men så ikke. Det avleiingar av synd, og i livet du tryggvande, eller du ikke tryggvande. Domeren av synd var vunnen av krossen. Det er godt stedet, amen. Og i disse tøknene som her på en. Domeren av synd var vunnen av krossen. Men verileggen av synd enn en pastor av tynen og mynen løyve, som vi skulle henge på allan veien til okkara likam og sal og ande ver durtar gjørst, og vi ver skapt inn i en nudjan verleika som heter himmelen. Men så langt som vi her, færa vi det strujast vi synd i okkara egna løyve. Og det kommer til skjøntar i så nekvån løyvsins virskiften. La meg lese for dere noen av de tingene som jeg vil huske om. Vi kunne ikke så ringa venner og hesta gående etbord. Vi kunne ikke så øvund og hesta vinskap. Så undertankar og hesta reina løyvstøyl. Så skaivar gjerer og liva rattvust. Så spjæging og hesta einleika. Vi kunne ikke så futjalit åregleseme og hesta framgångt. Så vannære og hesta ære. Så bannande år og hesta reinan malbor. Vi kunne ikke så vannviring og hesta viring fra øren. Så svik og hesta alit. Så ilsene og hesta mildleika. Vi kunne ikke så lykkasel og hesta framgångt. Så dovenskap og hesta ytne. Vi kunne ikke så troløse og hesta trofeste. Så øtta og hesta dirve. Så skjoldsøkne og hesta gavemeldene. Så gyrnd og hesta reinleika. Vi kunne ikke så tørner og hesta rauser. Det ber ikke til. Så må jeg spørre deg, hva så du? Hva sa jeg? Og Sverige jo til å så at her som vi er fotlet av. Genga vid og være vi leit av hele andan så vi, eller så hesta vi ikke verskholdsens. Så hesta vi avvokst andans. Men livet vi ikke i andan. Livet vi ikke i åren.
Lever det ikke en samfunn ved Kristus. Være det ikke leit av hele andan. Så var det verskholdsens som for jeg ikke nok. Og hestingen vil reisende her etter. Og Paulus kommer til noen øyne rannsakende år at enda hver han sier slukt, eller de som slukt gjøre, de som gjør verskholdsens skulle ikke arve rydde Guds. Hva mener vi? Hva mener vi? Sier Paulus at alt som gjør slike synder fører beint til helvetes. Det det som han sier. Da sier Paulus at synd kan bytes opp i klasser, og til nære synder som gjør at du får fortapt, men til nære synder som det ok at gjøre. Det det som han sier. Da sier Paulus at en tryggvande som kommer til tryggva Jesus Kristus, men gjør slike synder, misser sine frelse. Det det som han sier. Og jeg vil si nei til alle hæser spørningene. Jeg er det som Paulus tåsar om er etter. Han tåsar om at i verleikene som vi lever i og beveger oss som mennesker er det tvei rydde. Etter Guds rydde og etter hemsens rydde. Og i tegnbaren rydden er tvei motsetninger, tvei motstøve menn. Annar etter djevelen, annar etter Kristus. Og i hessen rydden og i hessen verleikene som vi lever i er tver tøyer. Ein tøy er færand og en annen tøy er kommande. Rydde hemsens og djevelen er en pastor av tøy rydden som er færand. Guds rydde, Kristus, er en pastor av rydden som er kommande. Og det som Paulus sier i denne versen er til at en og hver som veler at leva ut i rydden som er færande. Fer ikke at leva og ikke kunne leva ut i rydden som er kommande. Og misser tog alle de her signingene, alle de myndeleikene, alle de gavene som er ute i rydden som er kommande, til han beveger seg i henne rydden. Og til eisen mulig til en tryggvande er beveger seg her, og missa ut av alle de signingene som Gud vil øse inn i tøyt liv. Guds rydde til en stor diskusjon hvordan det skal defineres. Vi skal ikke komme snakk inn til det, men jeg har at en pastor er det som Guds rydde definerer hvordan det akkurat gjerende steg er. Guds rydde er det som Gud setter sitt fingramerke av. Det er Guds rydde. Som blir hans åknarskaper. Vi er beina for mot kinsliv, mot troarliv, mot sosialliv og eisen mot privatliv. Og det som ikke liva i andanen, og være leit av andanen, men liva i holden, kommer ikke at oppleva hvordan eimugleidje vinner av stoltleika, hvordan visdommer avliver øvund, hvordan rattvise dreper gramleika, hvordan sjålseie eller disiplin sikrar av greie, hvordan tålende teger borster vreie, hvordan gavemildene gjer enda og hevesjuk, og hvordan nærlagene beiner av venom dovenskap. En holdligere tryggvand er en tryggvand som ikke søker til i høyre til liv og Guds øtta. Men han kjennes av en andaligere lykkasel. Manglande grunnfeste for hver er og i mine frelse. Jakob sier til en person som darer sitt egna hjärsta. Jakob sier at han som vil være viner hemsens vil av det samme fortjende Guds. Hvis du vil heve det som heimeren bjøver, så får du ikke få det som Gud vil gjøre det her.
inn i ditt liv. Det en halvhjerstaver personer for det andalige. Som mulig sitter av møte i Lívdin søndag morgen, 18. søndag morgen. Men bare her tog et eller annet. Men så kjøtt, som heter i stedet, så feirer alt til det som møtt hjärsta velja fullt av. Og til å undres iver hvor det kristne livet tidsest, så rådde og tungt. Og det tog. Det tog. Mitt liv i holden og i kjentan. En sikvande personer som ikke vil genka i holden fylgjer Jesus etter. Pappa min pleier bruka en mynd om 2 gryser, om du veist når en person veldig endeføtter eller ikke. Alt etter hvordan han volka seg i synd. Du kan stega en grys og slippe en leisen. Hva det første han gjør? Han renner i rundt ut. Det naturlig for han å være her. Men så det sommer grysar som vil være båneier og polereier, vel skruppeier, få en sleife om høtte, og så ikke utrolig sjarmerende ut. Og du slipper en leisen, hva er han? Bente rundt ut. Det naturen som en gryse at gjøre det. En gryse vil omgå det lamp. Hva gjør et lamp til det dette jeg vet? Det gjør alt for å slippe ur. Og en person som har heilig andan i seg, men velur, det kommer innan tog i livet hva du lever i synd. God for ikke å gjøre det fri. Du vil alltid føle det som et lamp som vil slippe ur veiden på en måte. Alltid. Og hvis det er pura naturlig for det, jeg volker der i synd, og i tog livet som synd innebär, så er du kanskje en gryser, og ikke et lamp. Og du har brug for å vende vidt til Herren. Det hele anden gjør at det verste ut her, at du søker det som god til høyre til. Han stod personer fylgjer Jesus etter. Han tårer å kalla synd, synd. Eisen i munnliv. Sånn egne synd, synd. Han gleder seg over andalige sikninger. Han leitar atter og atter til krossen. Det er endurreisen her. Og kjære brødre og søstre, vi kallet til et frelsesliv. Men det er frelsesliv som livet av kærleksfotler i apert. Det livet rett. Det er kallet fylgjast vi gode og livet ut til verleggen. At langt og nu god til verska at byggja sitt rydtje ut her. Guds rydtje ut her. Og han kommer vi har nødgjert tøy, vi har nødgjert herra, vi har nødgjert dimisjon inn i tøyt liv som han vil utøysa sånne sikningar inn i tøyt liv så at tøyt liv kan bæra avvøkst andans. Og ikke være eikjent av verste holdsens. Det er noe som Gud kan gjøre ut her nå. Men det kommer bare hvis du bruker frelse rett. Og frelse som livet rett er ikke et liv som vil, men et liv som Jesus vil. Det skal livet. Og det som Gud har sett sitt fingermerke av, for ikke å trivas og gjøre verste holdsens, men det er for å lønne seg til å bli avvøkst andans. Og avvokser andans er noe som vi får hitje etter settene. Og så hva det er for lov som god innskjør at skapa ut her og mer som hans arbeid. Om at Herren sykna sitt år, slipper jeg sammen. Herre Jesus, det
og trolig at tro på å stande her og tale en slik bådskap som det. Så jeg minner meg av at det mørka som i min liv øye mørkt. Sjalt gåa gjerer og ting som sånn virkelig ut kunne ha som sitt motiv og troligere skjoldsøkende som gjør det skit og tvitt. Og så blir her om det som vi nå i jøkken sånne maner har vi oppbyggt om hva vi er ut her skulle eisne tåle etter at det bor noe djupt nere i okkara livet som bare to kan sløse. Som bare tøyn deg kan vinne av. Som bare tøyn ande kan tega bostur okkara livet. Og som bare avleggjen skal enda gjøre fullkommen enda av. Inntil ta jeg har et bruk for det til hele ande at genga saman vid her og tøyne fotospåren og være lett av her tøyne leir. Jesus er leir. Og tøy be her om at vi i det tåre at peika åken sjolv og sier jeg en syndere. Og kan det være at jeg ikke njøtet her sikningar som rydde Guds hever fire mer til at jeg beveger meg en øren rydde. Og måtte være så jeg vet det, se dere om fire. At enda vilja sendt som vi ikke vil slippe. Jeg ber for jeg vet som har sagt om meg Ongan må være bensjen for jeg tåse om synd og hva synd gjør. Og selv om vi snakker mer om nøye og om frelse og kærleika, så betyr det ikke det. Jeg vet smått jeg kan forbo i synd og ønskap. Men det gjør bare til at nøyen viser å sitte enda mer hvordan rævlig synd og hvordan fruktlig ønskaper og hva det gjør vi akkurat liv. Hjelp oss å tåre å sette navn og akkurat ikke noe synd for at vi kunne vinne av tog i kraft hele andens. Prøys og ære til navn Jesus. Takk for at du hadde røpt det at det er fullgjørst. Ta hver synden dømt. Og en dag skal den enda. Prøys og ære til navn. Amen.